Hei igjen, så takk for sist. Og vi fortsetter nå denne dagen med å snakke om forhold. Og hva er det som gjør forhold så vanskelig? Og en av de tingene, det er reaksjoner. Vi har det med å reagere på hverandre. Og urebilledlig så blir dette fanget opp i det vi kaller såpeoperaene. Såpeoperaene består nesten ikke av annet enn reaksjoner. Jeg skal prøve å gi dere en liten sånn smakebit, sånn å se om dere kan kjenne det igjen. Så hun står og ordner med et eller annet, kanskje mat eller oppvask og sånn. Og så sier hun, vi er forresten invitert bort til min mor første juledag. Og han ryker opp som troll av en eske. Hæ? Og hvordan tør hun å invitere oss uten at vi skal late som om at ikke det har skjedd som var på din bursdag? Og så sier hun, jeg hater når du kritiserer moren min på den måten. Og så sier han, er det jeg som kritiserer henne? Husker du ikke hva hun sa? Og så sier hun, jo, så klart husker jeg hva hun sa, hun var så lei seg etterpå. Og så kan dere skjønne at snart så pakker hun kofferten og fyker ut med klutene hengende etter seg. Ja, sånn. Og disse reaksjoner som vi kjenner så godt, de er ikke bare reaksjoner, de er spontane. De kommer så umiddelbart at vi ikke rekker å kjenne at de er der før det har skjedd. Og det som også er interessant, for de av oss som har vært lengre tid i et forhold, så oppdager vi at den der, den har jeg sett før. Ikke bare på såpeoperaen, men vi har opplevd det i levende livet. At akkurat det mønster har vi hatt. Hver gang svigermor kommer på tale, så skjer det noe lignende. Og etter hvert som årene går, så kjenner vi at jeg sier det, og så sier du det, og så sier jeg det, og så venter jeg bare på at du skal komme med ditt innspill, sånn at jeg kan sette trumfen på her. Og derfor kan vi si at disse spontane reaksjoner, de er gjentagende. Og de er ikke bare gjentagende og spontane, men de er også ubevisste. Så vi rekker ikke å vite at det skjer før det har skjedd. Og slike gjentagende, ubevisste, spontane reaksjoner, de er egentlig veldig bra. Fordi hvis vi tenker på hvordan vi lever vårt liv, så er aller mest av det vi gjør, nemlig slike gjentagende, ubevisste, spontane reaksjoner. Tenk på det med å sykle. Det var ganske møysommelig, det koster blod og slit å lære. Og så en dag, så kan vi bare sykle uten å tenke på det. Da, en lang gang når vi har lært det, så gir vi det over til autopiloten. Og så kan vi gjøre andre ting. Hvis vi går litt lenger tilbake i syklinga, kan du si at det å prate var ganske hardt arbeid. De fleste bruker flere år på det. Først når man er 3, er det godt styr på det der med å prate. 3 år læring. Det er nesten det som kalles hva heter det, en bachelor eller noe sånt, for å lære å prate. Og så, plutselig, så kan vi bare sykle ut gjennom skogen, mens vi knasker på et eple og prater filosofi med godvennen som sykler ved siden av, opp over humper og ned i dumper. Allting går som en lek, og hvis jeg plutselig kjenner at der kom det noe rart i eplet mitt, så bare tar jeg det fra autopiloten og kjenner etter hva det var, og spytter ut den steinen og gir eplespisingen tilbake til autopiloten, og så går filosofipraten videre. Alt det der, hele hverdagen vår er fylt med slike ting som går på autopilot, og så over i bevisst håndtering, og tilbake igjen, frem og tilbake, hele dagen lang, uten det minste gnål. Men så kommer det til forholdet da. Hva er det som skjer da?
Jo, det skjer det at noen av disse her innarbeidede programmer ikke er til forholdets beste. Det har skjedd et eller annet som gjør at en slik autopilotprogram gjør det vanskeligere i stedet for lettere. Og det har å gjøre med at en eller annen gang så skjedde det noe som ikke var godt. Og hvis vi husker fra forrige uke at vi er åndelige vesener som har en fysisk, biologisk opplevelse. Vi er åndsvesener som bruker kroppen som et verktøy. Og i det øyeblikk hvor dette åndsvesenet, jeg, ikke kan ta vare på kroppen. Jeg nevnte siste gang eksempler. Jeg kommer kjørende inn i en sving og oppdager det er for stor fart. Jeg klarer ikke av svingen, og så vet jeg at dette kommer til å gå galt. Og telepatisk så kommer denne beskjeden, angsten, avmakten, dette kommer til å gå galt, blir overført til kroppen. Og kroppen vet hva den skal gjøre når jeg ikke er i stand til å mestre det lenger, når jeg ikke er i stand til å ta vare på kroppen, så må kroppen ta vare på seg selv. Det har den gode mønstre for, og den lekker inn en mekanisme, en prosedyre, fordi dette med å møte vekken, det er aldri gøy. Møte vekken, det betyr blodig nese. Ingen ønsker å gjenta dette. Så har vi en eller annen gang i livet opplevd at vi fikk juling, eller ble trynet med, må ikke være blodig alt sammen, men man fikk kjeft, eller ble forlatt, eller noe sånt, så gjør underbevisstheten det at den lager et beskyttelsesprogram. Og dette beskyttelsesprogrammet, det blir lagt inn når det trengs. Og derfor så er det beskyttelsesprogrammet, det er betinget, og det er slik at det også fører til da at når vi kommer inn i en opplevelse i forholdet, så kan denne plutselig slå inn og ødelegge for oss. Den tar rett og slett fra oss den friheten som vi har til å handle. Den gjør det for å beskytte oss, men fordi den er så uendelig mye raskere enn vi er i vår bevissthet, så klarer den å slå inn uten at vi stopper det. Så for å stoppe noe som har gått på autopilot, så må man være ute i forkant. Så vi merker nå at disse programmer, disse reaksjoner, de er spontane, de er ubevisste, de er gjentakende, de er frihetsberøvende, og de er betinget av de ting som skjer. De er alle sammen laget fordi vi en gang ikke lyktes. Når vi nå går inn og sjekker og finner et slikt belastende program, vi blir oppmerksom på den fordi at det gjør vondt, det skaper problemer, det er en belastning, så vet vi at det har en årsak. Og fordi at vi vet at det har en årsak, så kan vi på en måte kjenne den tråden tilbake til den. Fordi ethvert slikt program har en signatur i det, kan vi si, i det eteriske. Og selv om vi i dag ikke er i stand til å helt komme fram til hva som var årsaken til det som vi har tatt med her i kveld, for det så trenger vi å gå litt dypere, og det er det som Innate-metoden handler om, så likevel kan vi kjenne at det er en tråd. Og det å så forfølge denne tråden, det er det som fører til at vi kan komme til årsaken, og dermed til forløsningen. Hvis vi ikke gjør det, hvis vi bare lar disse programmer balle på seg, så blir kroppen mer og mer tynget ned av alle disse forsvarsmekanismer. Vi er kjent med begrepet muskelpanser, ikke sant?
Og da blir kroppen mer og mer lammet, og vi ender opp i sengen med smerter og sykdom. Sånn, jeg tror det var det. Nei, jeg skal si noe mer faktisk, og det er at hvis du er interessert i å lære å løse opp dette her, så får du komme og delta på en tirsdagskveld, eller på de kurs som starter etter nyttår. Takk for meg.